startute med Lasse T. Hansen. På Lasse, så kommer han godeste Sigrid og Tara igjen. Det var skikkelig driv på navnet går i mål, og vi gratulerer med en kjempefint. Dette med Kjetil Jørgensen. Da holder det over, det er det som er. Team Racing. Så var det litt knipping her, men det ble nummer 63 som kom inn på fjerde, Marius Sommerstad. 33 Marius Tolerud på en femte, og vi får en Lasse T. Hansen på en sjette. Han gjorde skikkelig vårpa der. Rune Hansen i denne B-finalen. Vi gratulerer Rune Hansen med tidslinjen. Vi får en Frode Hem på en annen plass. Vi får en Jan Kasa på en tredje. Hansson på fjerde. Nå sitter altså Mercedes Benz. Fy faen! Der. Vi må jo se på.